Så mange som 22 000 har mistet jobben i oljesektoren de siste 18 månedene, ifølge tall fra DNB Markets. Oljenedturen gjør at bransjen må si opp mange ansatte, men det er ikke utelukkende negativt. Og det skal vi snakke med deg om, Kenneth Winther. Du er økonom og gründer. Du sier at mange tror at krisen handler om tapte inntekter for Norge, men at den egentlige krisen er de mange som er vant til å være i virksomhet, ikke lenger er det. Hva er det som er verst med å bli arbeidsledig slik du ser det? For det første så kan det være flaut å oppleve seg selv som unyttig, og det å ikke få lov til å bidra med det du kan. For det andre så er det jo helt usynlig fra resten av samfunnet. Og det å sitte og vente på andres penger eller andres tillatelser, det kan være tungt. Men du ser ikke på arbeidsledige som noen stakkare. Du sier at de ledige faktisk er løsningen. Det skriver du sammen med lege Maria Hjerpe i gårsdagens Aftenposten. Hva mener du egentlig med det? Jo, mens andre nå må klamre seg til sine jobber, så er det jo de arbeidsledige som har ledige hender, hoder og hjerter til å nå bygge det Norge vi må ha etter oljealderen. Og det er jo ingen som greier ting alene, men sammen kan de greie det, og jeg stoler på dem. Ja, mener du da at de kan benytte noe anledningen ved at de nettopp har tid som arbeidsledige til å omskolere seg, til å se i andre retninger, eller hva tror du? Ja, ikke bare har de anledning til det, men jeg mener de også har plikt til det, og vi har plikt til å slippe dem til som den ressursen de er. Svarene kommer ikke på hva vi kommer til å måtte gjøre fremover. Vi kommer ikke til å komme av de som nå har sagt opp folk. Det har de hverken anledning til, eller kanskje til og med ikke lov til. Så det er vi andre som må skape noe sammen, og de arbeidsledige er jo de som har kompetansen, kjenner hvor skoen trykker, og de har nå anledning til å finne sammen, og finne det de kan bedre enn andre i verden, og ikke minst hva verden trenger av det de kan. Men det høres jo veldig ideelt og flott ut dette her, men man må jo kunne da organisere seg, eller hvordan skal man gå fram da? Altså, får man hjelp på NAV-kontoret for eksempel? Nei, det er nok ikke sånn at her kan man rette noen pekefingre mot andre og be noen å starte. Her er det nok faktisk sånn at man må bruke de tre fingrene som peker tilbake på en selv og begynne dette sammen. Man må søke sammen og finne en måte å drive dugnad på. Dugnad kan vi mye om i Norge, og de arbeidsledige er ikke noe dårligere enn andre til det. Men hvordan skal man konkret sett klare å komme sammen? Altså, det må jo skapes noen nettverk her. Jeg kan jo ikke snakke for andre. Vi trenger jo alle tiltak. Vi trenger mennesker som organiserer gründere, vi trenger mennesker som organiserer forskere, vi trenger mennesker som organiserer nye arbeidsplasser der hvor det kan gjøres. Jeg kan bare gjøre min del sammen med dyktige andre mennesker. Tror du det er viktig, altså når man blir arbeidsledig, så er det selvfølgelig en stor personlig smell, og ikke minst økonomisk. Og så kan det jo hende at man kanskje drøyer tiden ut for mye. Hvor tidlig bør man ta tak i dette og motivere seg selv til å komme i gang på nytt igjen? Jeg tror ikke det er noe problem med menneskers motivasjon. Jeg tror at alle har et ønske om å bidra med det de kan. Det å sitte og vente på andres tillatelse eller penger, det er det som er tungt. Det jeg gjør når jeg sitter ledig, det er at jeg søker sammen med andre og sier hva kan vi gjøre? Og løsningen ligger jo nettopp i den fantastiske gullalderen vi har hatt som oljevirksomheten har vært for landet vårt. Og der ligger det også veldig mange urettferdige fortrinn, ting som mange der ute misunner oss at vi nå har. Det er jo det vi må slå mynt på, det er det vi må bruke til å skape ny virksomhet, og ikke finne på masse andre ting som vi ikke kan så mye om. Vet du om noen eksempler fra andre land? Altså for eksempel i USA så mistet jo folk jobben i fleng etter finanskrisen. Kan man hente inspirasjon derfra? Vet du noe om det? Ja, der var det jo en svært godt organisert virksomhet. Man vil nok nå si at verden er et annet sted enn da USA begynte å få problemer. Nå er jo den største grønne industrien er jo i California. 40 000 nye arbeidsplasser bare innen det. Med stor drahjelp av mange menneskers kamp for å gjøre verden grønnere, selvfølgelig. Og
da er det jo der man må legge inn innsatsen når man har teknologi og skaper kraft de steder hvor man har det. Og det har amerikanerne gjort til gangs. Kenneth Winther, for å avslutte dette, hva er ditt aller beste råd til en som blir arbeidsledig? Nummer en, ingen får til ting alene. Det må skje på dugnad. Finn sammen med andre som også har utfordringer. Finn sammen med dem hva du og dere kan gjøre bedre enn andre i verden. Søk så opp hvem i verden som trenger nettopp å få løst sine problemer med det dere kan. Og så må du organisere deg så lurt som mulig selvfølgelig, og løpe veien fram til å skape virksomhet, men ikke tenk på lønn og arbeidsplass med en gang. Tenk på hva du kan løse for andre i verden, og hvor du kan gjøre en forskjell. Tusen takk for de gode rådene, og takk for at du var med oss, Kenneth Winther.